Grek. Å, greken! Nei! Du var jævlig lønn. Jeg vet. Så FNCS warm-up 1300, da. Men herregud, sikkert det var... For det kommer. Ja, sikkert det. Så hvis man får 30 points i duo, så qualifier man seg for semifinals. I'm going to go to the hospital. Det er veldig...